Ja, hei, mitt navn Bjørn Stensrud, og jeg arbeider som stipendiat i Sykehus Innlandet. Jeg samarbeider også med Nasjonal kompetansetjeneste for samtidig rusmisbruk og psykisk lidelse. Jeg skal nå presentere mitt doktorgradsprosjekt, som innenfor tema tvunget psykisk helsevern uten døgnopphold i institusjon. Mitt prosjekt har fått tittelen «Menneskers erfaring med tvunget psykisk helsevern uten døgnopphold i institusjon», sett fra tre perspektiver. Et pasientperspektiv, et pårørendeperspektiv og et helsepersonellperspektiv. Og det er da en kvalitativ studie. Mitt prosjekt er da et doktorgradsstudie som knyttet mot Universitetet i Tromsø. Jeg hovedveileder der i Georg Høyer. I tillegg så det knyttet til Høgskolen i Hedmark med biveileder Arild Granerud, og i forhold til Nasjonal kompetansetjeneste ROP ved biveileder Anne Landheim. Prosjektet har prosjektperioden fra 2012, startet i august 2012, og varer fram til da 2015. Det et prosjekt som har en sterk brukerforankring. Det har vært brukermedvirkning både i planlegging og kommer også til å være i gjennomføring av prosjektet, særlig knyttet til studie 3, den helsepersonelle delen. Prosjektet da finansiert av Rådet for psykisk helse via ekstra midler, og også fra Sykehus Innlandet. Prosjektet og bakgrunnen for prosjektet jo da at sentrale helsemyndigheter har en målsetting om en redusert bruk av tvang innenfor psykisk helsevern. Samtidig så finnes det veldig lite forskningsbasert kunnskap om omfang og innhold av tvunget psykisk helsevern uten døgnopphold i Norge. Det som finnes omhandler mye forhold i andre land, særlig forskning fra USA, England og New Zealand, som vanskelig da kan overføres til norske forhold direkte, grunnet blant annet i kulturforskjeller, men også i forskjeller i lovverk. De studiene som foreligger, de omhandler mye TUD og effekten på reinnleggelser, om det reduserer antall innleggelser. Det handler om behandlingscompliance i forhold til oppfølging av behandling, og det handler om reduksjon av farlighet. Men det veldig lite forskning på de involvertes erfaringer i forhold til å være underlagt vedtak om TUD. I Norge det gjort noe. Det har vært gjennomført en del arbeid knyttet og gitt ut en del publikasjoner. Det en tiltaksplan for resert og kvalitetssikret bruk av tvang som kom i 2006. Det en veileder på forskning om bruk av tvang i det psykiske helsevernet 2009-2014 som gir en del anbefalinger og prioriteringer i forhold til hva det bør forskes på. Vi har det såkalte Bernt-utvalget som gjennomførte en vurdering av behandlingsvilkår i psykisk helsevernloven i 2009. Rådet for psykisk helse kommet med en publikasjon, Frivillighet for tvang, i 2010. Og vi har den Paulser-utvalget og NOU-en i 2011 nummer 9, økt selvbestemmelse og rettssikkerhet. Videre det gjort en litteraturstudie, en oppsummering av litteratur av Reide Norvold og Tonje Husum, som Natt og Dag, som så på forskjeller i forståelse mellom personale ansatte i psykisk helsevern og innlagte pasienter i forhold til bruk av tvang. Så har vi noen oppsummeringer som kommer årlig. Jeg har tatt med her bruk av tvang i psykisk helsevern for helsedirektoratet som kommer 2012, som har da tall fra 2011. Vi har en nasjonal strategi, bedre kvalitet, økt frivillighet. Og så har også kunnskapssenteret gjort en kunnskapsoppsummering i 2012 for å se på hvilke tiltak som har effekt i forhold til å redusere tvangsbruk innen psykisk helsevern. Jeg tenkte jeg skulle bare si kort om denne litteraturstudien som har da sett på forskjeller mellom ansatte og pasienter i forhold til hvordan tvang oppleves og erfares. Og det de finner, det jo at ansatte og pasienter har et ulikt menneskesyn og bilde av pasientrollen. De ser nok også ulikt på hva som tvang og hva som oppleves som tvangsbruk.
også på dette med psykisk lidelse, årsak og behandling. Noe ulik syn på brukermedvirkning og innsikt. Og det også ulik syn på hva som utfordringene knyttet til det relasjonelle arbeidet og også kommunikasjon. Kunnskapssenteret gjorde en oppsummering i 2012 om hva som publisert i forhold til tiltak med effekt på å redusere tvangsbruk i psykisk helsevern for voksne. Det de fant da var at bruk av kriseplan kan redusere antall tvangsinnleggelser, men det var lav kvalitet på dokumentasjon. De fant også at systematisk risikovurdering av pasienter innlagt akuttavdeling kan redusere tvangsbruk. Også her var det lav kvalitet på dokumentasjon. Og andre tiltak så de på nettverksarbeid, samhandling, tvunget vern uten døgn og dette med personlig støtte, men fant at dokumentasjon på de tiltakene var for lavt at man kunne trekke sikre konklusjoner. Når det gjelder tvunget psykisk helsevern uten døgnopphold, så jo det et virkemiddel som forankret i psykisk helsevernloven. Og utgangspunktet for psykisk helsevernloven jo at frivillighet skal forsøkes, eller det skal være åpenbart at dette ikke vil føre frem. Hvis man da velger å etablere tvunget psykisk helsevern, så hviler jo det på lovens hovedkriterie, som at pasienten har en alvorlig sinnslidelse, en alvorlig psykisk lidelse. I tillegg så må minst ett av tilleggskriteriene være oppfylt, enten behandlingskriterie eller farekriterie. I psykisk helsevernloven så bruk av tvang hjemlet i ulike paragrafer. Da har vi dette ved paragraf 3.2, vedtak om tvungen observasjon, som kan vare inntil 10 dager. Hvis man usikker på om pasienten har en alvorlig psykisk lidelse. Paragraf 3.3 det egentlig tvangsoppholdet, vedtak om tvungen psykisk helsevern. Og så har vi da tvunget psykisk helsevern uten døgnopphold i institusjon, som hjemlet i paragraf 3.5, tredje ledd. Som da en videreføring av det gamle paragraf 13.1, tvunget ettervern. Så det behandling uten eget samtykke, som går på medikamenter i paragraf 4.4, og bruk av tvangsmidler i paragraf 4.8. Når det gjelder lovens krav, så står det sånn at TUD kan etableres etter en helhetsvurdering. Det står videre at det skal tas hensyn til pasientens sykdom, bo- og familiesituasjon, sosial situasjon, individuelle behov samt muligheter for å etablere samarbeid med lokalt behandlingsapparat. Det står også at det skal tas hensyn til pasientens pårørende og deres situasjon. Og jeg utøver her, pasientens egne ønsker skal særlig vektlegges. Og når en har gått gjennom disse områdene, så det da faglig ansvarlig, en overlege, psykiater eller psykologspesialist, som kan fatte vedtak om etablering av tvunget psykisk helsevern uten døgnopphold. Når det gjelder bruk av tvang i psykisk helsevern for voksne, så vil jeg kort si noen tall, hentet fra 2011, presentert til 2012. Det veldig store geografiske forskjeller, forskjeller mellom institusjoner, også forskjeller mellom avdelinger innenfor institusjoner. Vi vet ikke sikkert hva den forskjellen grunnes i, men det kan selvfølgelig være ulikt pasientgrunnlag, men det kan også være ulik lovforståelse av en type praksisforskjell. I 2011 så ble 5600 personer tvangsinnlagt til sammen 8300 ganger, noe som gir 145 personer og 215 innleggelser per 100.000. Det en vanlig måte å måle bruk av tvang på. Tvangsinnleggelser utgjør da 18% av innleggelser i psykisk helsevern, cirka en femtedel. Og i tillegg til at lovens hovedkriterie, alvorlig sinnslidelse, må være oppfylt, så var da 55% av innleggelsene hjemlet i behandlingskriteriet, mens 27% i farekriteriet alene. Når det gjelder tvang generelt og innleggelse, så var 42% av de som ble innlagt med tvang hadde en schizofrenidiagnose, og 33% hadde en tilleggsdiagnose innenfor rusfeltet. Mens innenfor tvunget psykisk helsevern så øker på en måte andelen med en schizofrenidiagnose til ca. 2/3.
Slik at status I forhold til tvunget psykisk helse uten døgnopphold I dag, det at det ser ut til å øke. Tall fra 2002 til 2007 viser at det en dobling av antall vedtak om TUD. Hvorfor det sånn, vet vi heller ikke sikkert, men det en utvikling som bør reflekteres opp mot endringer I helsevesenet, hvor det blir færre institusjonsplasser, hvor mye ansvar overføres på DPS og kommunehelsetjenesten, og hvor flere da bor ute. Det vi også vet at det innenfor tvunget psykisk helsevern uten døgnopphold flere menn enn kvinner, og det da motsatt av det en finner I vanlig psykisk helsevern generelt. Alderen I hovedsak mellom 30 og 50 år, og de aller fleste har behandlingserfaring fra psykisk helsevern fra tidligere, før TUDE ble etablert. Og som jeg har vist, så det en overvekt av mennesker med en schizofrenilidelse, og mennesker som da skrives ut på TUD utgjør ca. 3% av antall polikliniske pasienter. Sykehuset Innlandet ligger lavt på den statistikken og ligger da på en drøy tredjedel, så vi ligger da under landsgjennomsnittet. Når det gjelder begrunnelsen for å etablere TUD, så hovedbegrunnelsen på medikamentell behandling og oppfølging av medikamentell behandling, og det da også hovedintervensjonen sammen med samtalebehandling. Sentrale tema I forhold til TUD, jeg har sagt om at det publisert en del på dette med tvang. Det et sentralt tema som diskuteres innenfor psykisk helsevern. Og sentrale tema som kommer opp jo, som en kritikk, jo at ved å bruke tvang og tvunget vern uten døgn, så fratas enkeltmennesker selvbestemmelse over et eget liv. Og det måtte blir og man tøyer det begrepet når man da også gjennomfører tvang der pasienten bor. Mental helse talsmann for at tvang hjelper ikke mot lidelsen, hverken I et kort eller lengre perspektiv. Og det også kommet noe forskning på det her som tyder på at tvunget ettervern ikke gir bedre behandlingsresultater I forhold til verdier eller parametre som målt, forbruk av helsetjenester, sosial fungering, livskvalitet og psykopatologi. I de studiene som måler og som finner en positiv effekt av TUD, så ofte TUD koblet opp mot en økt oppfølging. Og der vi på internasjonale studier. Og det også samtidig å være klar over at mennesker som underlegges tvunget vern uten døgn, det føles ofte mer ressurser I forhold til etablering av TUD. Så da blir spørsmålet, det ressursøkningen vi måler, eller det effekten av TUD? Funnet studiet viser at pårørende og helsepersonell gjennomgående noe mer positive enn pasientene på TUD-vedtak. Det nok heller ikke pasienter på TUD-vedtak en ensartet gruppe. De er ambivalente. I den grad det vektlegges positivt, så det dette med relasjon og struktur som positivt. Når det gjelder misnøye, så det særlig knyttet til bruk av medikamenter og medikamentell behandling. Pasientene sier at de opplever lite påvirkning på vedtak, at på en måte, vedtak ofte avgjort på forhånd. De har lite gjennomgående kunnskaper om regelverk, vedtak og behandlingsplaner. Og få sterkt kritiske, slik at misnøyen som presenteres relateres til enkeltområder. Så konklusjonen at vi vet noe, men det finnes lite om menneskers erfaringer og opplevelser med selve vedtaket. Det trengs mer forskningsbasert kunnskap, og det på en måte hensikten med mitt doktorgradsprosjekt, som da å beskrive for en dypere forståelse av erfaringer og opplevelser som pasienter, pårørende og helsepersonell har med bruk av TUD. Jeg har da fire forskningsspørsmål I mitt studie. Det da tre studier, hvor det ene går på pasienterfaringer, det andre går på pårørende erfaringer, og det tredje går på helsepersonells erfaringer. Og forskningsspørsmålet til studie 1 hvilke erfaringer mennesker har med å være underlagt TUD, og hva deres vurdering av hvordan TUD fungerer for dem? I forhold til pårørende, så forskningsspørsmålet hvordan oppleves det å være pårørende til mennesker underlagt TUD,
Hvordan vurderer de eventuell nytte og ulempe ved tiltaket? Og den siste studien går på helsepersonellets erfaringer med TUD. Slik at de tre studiene vil gå som tre parallelle løp og være selvstendige i forhold til at de skal presenteres i tre artikler. Litt avhengig av hva jeg finner, så tenker jeg et fjerde forskningsspørsmål som går på eventuelle forskjeller i erfaringer og opplevelser mellom pasienter, pårørende og TUD, og helsepersonell, og hvordan de forskjellene kan forstås. Og det forskningsspørsmålet tenker jeg besvart inn i sammenligningsavhandlingen. Når det gjelder studiens utvalg, informanter, så er det mennesker med egen erfaring med tvungen psykisk helsevern uten døgnopphold. Det er da mennesker som har levd med det vedtaket i over 6 måneder fra Hedmark og Oppland. Det vil være individuelle intervju. Så er det deres pårørende, også individuelle intervju. De to studiene skal ikke kobles, men jeg spør pasienter som inkluderes i studie 1 om jeg kan få snakke med deres pårørende. Og det gjør jeg for å på en måte få en samme situasjonsbeskrivelse fra to ulike perspektiver. Tredje informantgruppe er jo helsepersonell fra spesialist- og kommunehelsetjenesten. Her tenker jeg fokusgruppeintervju med spesialister som gjør vedtak og med personale som følger opp TUD i sykehus og DPS og kommune. Når det gjelder fremdriften i prosjektet, så startet jeg da i august 2013. I høst har det vært beskrevet en prosjektbeskrivelse, en forskningsprotokoll, søkt REC, slik, og startet med pasientintervjuer, som jeg fortsatt holder på med. Jeg håper å være ferdig med datainnsamling i forhold til pasienter i august 2013, og at første artikkel på det temaet publiseres i starten av 2014. Når det gjelder datainnsamlingen pårørende studie, så vil den starte da til høsten, og med publisering vår høst 2014. Og den siste studien i forhold til helsepersonell starter våren 2015, med publisering 2015. Så det er mitt prosjekt. Takk for at dere ville høre på min presentasjon.